Hjertelig velkommen til enda en kveld her fra Visjon Norge på direkten. Og denne kvelden blir en herlig kveld med flotte gjester slik som vi pleier å ha. Og denne kanalen er jo litt spesiell fordi at vi har gode nyheter 24 timer i døgnet året rundt. Og det er ikke så lett å finne når du slår på diverse kanaler i dag. Og mens ferien har vært... De fleste har hatt ferie, så har det ikke vært ferie her på Visjon Norge, men har vært rundt omkring på alle mulige slags stevner og brakt de herlige nyhetene hjem rett i stua di. For at du skulle få del i det gode budskapet, som kanskje ikke kunne dra lange veier på disse store, flotte stevnene. I kveld så skal vi få besøk av Anette og Daniel Augdal. Du har sikkert sett henne spesielt fordi at hun er en kjent og kjær sanger her på Visjon Norge. Men du skal få møte stemmen bak, mennesket bak den herlige stemmen i kveld. Og hun skal også være her sammen med mannen sin, som blir flott å møte han også. Litt senere i programmet så kommer Ole Paulshus og Bent Tonje. Ole, han er pastor i Philadelphia Skiptvet, men han er ikke helt som alle andre pastorer, for at han er minst like ivrig. Ja, ja, det er kanskje mange pastorer som er det, men han er utrolig kreativ for å nå ut med budskapet. Han er en virkelig hverdagsevangelist som møter mennesker overalt. Og sånn er Bent også. Han er kreativ og oppfinnsom for å nå mennesker med evangeliet. Og de skal du få møte litt senere i kveld. Ole, han skal også dele Guds ord nå snart her i programmet. Og du vet at vi her på Visjon Norge, vi er jo en grasrotkanal som er helt avhengig av at det er noen som bærer i sammen med oss. Og da er det noe som heter å være en partner, og da er en del av dette store arbeidet. Og veldig mange har meldt seg som partner. Og nå skal jeg bare sette over til David, som står på callsenteret, og spørre hva han har å si, så kommer han med telefonnummer og litt forskjellig. Vær så god, David. Da skal jeg lese et vers fra 1. Mosebok 37, og vers 1. Og der står det: «En gang hadde Josef en drøm som han fortalte sine brødre, og da hatet de han enda mer.» Og så jeg tenker litt på, hva er hensikten med livet? Er det bare å jobbe, tjene penger, få utdannelse, få en fet bil, hus, hytte, båt, bil? Liksom, hva er hensikten? Jo, jeg tror det handler om å følge en drøm. Josef hadde en drøm, og han fullførte den drømmen han hadde, men det var en ganske tung vei for Moses å gå. Nei, unnskyld, Josef. Og sånn kan det være i virkeligheten også, at du har en drøm og noen tanker som du ønsker å få til, men så mislykkes du. Og det kommer ikke mål, det går på det ene nedlaget etter det andre. Da. Men sånn er det noen ganger. Men det er faktisk mulig å få til å leve ut sin drøm allikevel. Og har du noen drømmer? Hva er det du tenker om? Hva er det du drømmer om å gjøre og få til? Er det å bli popstjerne, få en god jobb, en fin utdannelse? Eller hva er det du drømmer om? Hjelpe mennesker. Det er mange ting. Og jeg hadde en drøm. Når jeg var ung, når jeg var 12 år, så hadde jeg en drøm om å bli businessmann. Og jeg var på barnemisjon da. Og der solgte jeg kjærlighet for pinne for 50 øre stykket. Jeg kjøpte den for 10 øre stykket, men solgte den for 50 øre stykket. Og konkurrerte ut loddsalget da, til misjon. Ikke sant? Det var ikke så bra. Så disse damene som solgte misjonslodd, da, de lurte på, har du fått lov til det her da? Liksom. Og jeg hadde ikke spurt noen, jeg bare solgte. Jeg tjente 17 kroner på barnemisjon den kvelden her. Og wow, liksom. Og jeg var 12 år, og det er på 70-tallet dette her, og jeg synes 17 kroner, wow, det var mye penger jeg telte. Det var til og med en seddel, det er fantastisk. Og jeg skulle bli businessmann da. Men så gikk jeg på noen smell etter hvert da, når jeg ble voksen, ikke sant? Og jeg gikk konkurs med første firma, og jeg ble skilt. Og det var mange ting da, så det var liksom, det så ikke ut som jeg skulle lykkes da. Og det, men gjennom de tingene så lærer du noe da. Og jeg forsto etter hvert at en av de største farene i mitt liv da, det er uvitenhet.
Det at ikke jeg vet, fritar meg ikke konsekvensene av min uvitenhet. Så driver du business, så må du ha greie på økonomi, du må ha greie på markedet, du må ha greie på konjunkturer i markedet og hva som skjer, ikke sant? Så jeg hadde ikke nok peiling. Og det samme også i samlivet, du må forstå hva du dealer med da, når du gift med en dame, ikke sant? Det noe helt annet enn en mann, ikke sant? Men vi tenker at det ganske likt. Det helt feil. Det veldig stor forskjell. Men vi forstår ikke hvor stor forskjell det så uvitenhet kan få store konsekvenser. Det fikk jeg merke også. Men jeg hadde en drøm da, om å starte business. Så jeg jobbet på søndagsskole, jeg startet en ungdomsklubb, men så hadde jeg lyst til å starte et aktivitetssenter, men jeg hadde ikke penger, jeg hadde bare masse gjeld, ikke sant? Og jeg gjorde opp for den gjelden med konkursen, så det jeg betalte og, liksom, og sånne ting da. Så jeg tenkte, hvordan skal jeg få til dette her? Liksom, jeg hadde lyst til å starte aktivitetssenter, jeg hadde en gård, ikke sant? Og så bygge om det til aktivitetssenter. Og så tenkte jeg kan drive sammen med menigheten, men da blir det veldedighet. Men poenget at jeg skal leve av det også. Ikke bare gjøre bra ting, men skal også leve av de tingene. Så tenkte jeg kan drive sammen med en businessmann som har mye penger, og så deler vi 50-50, men da mister du litt kontrollen på gården og litt det som skjer der. Så tenkte jeg, ok, nei, jeg får gå i banken og låne. Så gikk jeg i banken og lånte 100 000 i 2006. Og for meg så var det kjempemye penger den gangen da. For jeg hadde jo knapt nok så greid å betale det jeg allerede hadde. Sammen så gikk jeg og lånte 100 000 i banken. Og så kjøpte jeg paintball-utstyr og litt forskjellige ting, og lagde noe i paintball-banen i skogen, og tok et jorde og lagde gressplen der til grillplass og sitteplasser og sånne ting. Da. Og sånn begynte jeg, og første året så jeg lånte 100 000, og så omsatte jeg for 80 000 første året. Da. Det var ikke så mye, men det var en start. Da. Og så ba jeg til Gud i januar hvert år. Gud, så mye vil jeg ha neste år i omsetning. I Jesu navn, ikke sant? Og så jobbet jeg, tilhørende meg kunnskap og gjorde det beste jeg kunne, og så fikk jeg den omsetningen, var litt mer. Og så var det neste år jeg ba, ikke sant? Neste år der igjen, så ba jeg til Gud, skal ha så mye omsetning, og så fikk jeg litt mer, ikke sant? Og nå har de 100 000 jeg investerte i 2006 generert over 20 millioner kroner på de årene, på de 11 årene. Nå er ikke det så veldig stor business, og det er ikke så mye når det gjelder på de 11 årene. Men jeg greier å leve av det sånn noenlunde, og det er jeg fornøyd med, liksom. Så jeg hadde en drøm, og jeg fikk det sånn noenlunde til, og jeg er fortsatt på vei og jobber videre med det. Så det er mulig å få til en drøm. Men Gud har gitt deg noen verktøy for å oppnå dine drømmer og fullføre den plan du har, eller som Gud har lagt for ditt liv, da. Og det er tre verktøy som Gud har gitt deg for å greie å fullføre, eller du må bruke tre verktøy for å greie å komme i mål, da. Og verktøy nummer én som Gud har gitt deg, det er hodet her oppe. Du går på skole for å lære, og det er kjempebra. Men i det virkelige livet så får du ikke noe fasit. Det er ikke 2 pluss 2 er 4, liksom. I virkelig livet så må du tenke selv, du må bruke huden, du må lære deg, bruke huden og finne løsninger. Og hvis du har satt et mål, du skal dit, og så er du her i dag, så kommer du dit, og så stopper du opp, da. Så kommer du ikke noe videre, så gir man opp, tenker, nei, jeg får ikke til. Hallo, bruk huet, begynn å tenke. Det finnes en vei opp til ditt mål, men du må selv begynne å tenke, du må tilegne deg kunnskap, og være interessert og nysgjerrig, og spørre folk som har kompetanse, og kanskje utdanne deg noe. Men du må tenke, Henry Ford, han hadde en drøm om å skape en bil, Forden. Han gikk konkurs 7 ganger. Har du gått konkurs en gang, så vet du hva det er. Du har ikke lyst til å gjøre det flere ganger. Folk er sure på at noen har tatt penger, og tatt penger selv, ikke sant? Men han gikk konkurs 7 ganger. Han ga seg ikke før han greide å nå sitt mål, da. Alle vet hva Ford er for noe i dag, ikke sant? Han lykkes. Men hadde han gitt opp etter tredje gangen, så hadde ingen visst noe om Ford i dag, ikke sant? Så Henry Ford, han fant løsninger på alle sine problemer med å bruke hodet. Bilen skal snurre, ytterhjulet går fortere enn innhjulet, ikke sant? Differensial, så skal jeg få det til å funke uten at hjulet spinner og hakker. Liksom, ikke sant? Han fant løsninger på alle sine problemer, og han lykkes. For han brukte hodet sitt. Så nummer én som Gud har gitt deg, det er hodet, og det må du bruke for å komme videre fremover i livet ditt. Nummer to verktøy som Gud har gitt deg, det er tid. Tiden er et fantastisk verktøy for å oppnå dine mål. Men hvis du misbruker tiden, så kommer du aldri i mål. Du må sette av litt tid hver dag på det som er viktig for deg og din fremtid. Så må du sette deg ned, og så skriver du, hva vil jeg? Ok, jeg vil det og det. Skriv ned, for når du skriver, så forløser du hjernekraft, hjernetankegang. Så skriv ned, dette vil jeg. For å komme dit, så må du kanskje kutte litt av det, og det av det, og så må du gjøre det av det for å komme dit. Skru av PC-en, skru av mobilen, skru av Facebook, skru av TV-en, sett deg ned, finn ut hva du vil med livet ditt. Begynn å skrive, begynn å tenke, bruk hodet, og sett deg et mål.
Og så jobb litt hver dag på det du ønsker å få til i framtiden. Om noen år så du der. Tiden et fantastisk verktøy. Verktøy nummer tre som Gud har gitt deg ansvar. Ditt liv ditt ansvar. Du kan ikke skylle på noen andre. Hvis ikke du gjør noe med livet ditt, så får ingen gjort noe. Du har ansvar for ditt liv. Og noen har opplevd mye tøffe ting, da, ikke sant? Og skylle på foreldre, skylle på læreren, skylle på alt og alle, kommunen, skolen og sånne ting. Ja, du kan oppleve tøffe ting, men hva løsningen? Jo, tilgivelse løsningen. Hvis du ser i speilen når du kjører bil hele tiden, så kjører du grøfta, for du må ha blikket rettet fremover, skal du kunne komme noen vei. Ser du speilen, så kjører du grøfta. Til i det som har vært, hva er tegnet på at du er voksen? Tegnet på at du er voksen at du tar ansvar for eget liv og ikke ser deg selv som et offer lenger. Du tar ansvar for eget liv og tilgir det som har vært og ser fremover. Det finnes ingen begrensning i ditt liv enn den måten du begrenser deg selv med måten du tenker på om deg selv. Til slutt så vil jeg avslutte med at Gud har en drøm. Å ja, har han det liksom? Ja, det har han. Vet du hva det for noe? Den drømmen til Gud, det deg. Han drømmer om deg. Gud råforelsket i deg, og han ønsker å få kontakt med deg. Og eneste måten du kan få kontakt med Gud på, det å ta imot Jesus i hjertet ditt. Da får du fellesskap med Gud og få kontakt med Gud. Da skal vi be en bønn. Jesus, takk for at du veien til Gud. At du veien til fellesskap med Gud. Takk, Jesus, at ved å ta imot deg i mitt hjerte, så kan jeg bli frelst og oppleve deg. Amen. Was great. Jesus.
Jesus paid that price for me. He was thinking of me. All the way to Calvary. He had me on his mind all of the time so that I could be suffered and died so that I could have a life. He was thinking of me. Magnar Hellese, du fra Flekke I Fjaler kommune. Det noe liv I kristenfolket der? Gud held alltid fest I Fjaler. Så bra. Og du ser litt på Visjon Norge og med og bidrar økonomisk. Hvorfor gjør du det? Fordi jeg mener Visjon Norge må få lov å nå ut der andre ikke våger å gå. Og jeg ønsker at vi skal ha en sterk kristen kanal I dette landet som kan formidle evangeliet om Jesus til frelste og ufrelste. Hvor viktig media I den tiden vi lever I nå? Det helt avgjørende for å nå gjennom til dagens menneske, at vi I alle medier, også på TV, nettet, sosiale medier, alle plasser der vi kan la vår røyst bli hørt tydelig. Så hva har du å si til andre som ikke har meldt seg som støttepartner enda? De må bare hoppe på. Toget går nå. Takk skal du ha. Ja, alt I orden. En herlig støttepartner. Ja, nå har jeg kommet hit I stolen, ja, og fått så fine gjester på besøk, vet du. Hjertelig velkommen. Takk for det. Anette og Daniel Augdal. Jeg strevde litt med det navnet, men det blir riktig til slutt. Det blir riktig til slutt. Ja. Ja, Anette, det jo veldig mange som kjenner igjen deg her, og nå har vi allerede hørt deg synge, og du sang jo faktisk I sammen med mannen din også. Rett og slett, altså. Ja. Men du fulltidsmusiker. Vet du hva? Det jeg. Jeg jobber som freelance-artist, og alt som har med sang og musikk å gjøre, egentlig. Stort privilegium, altså. Men føler at det det Gud vil at jeg skal gjøre. Og da får jeg bruke alle gaver han har gitt meg I tillegg, da. Så det fantastisk, altså. Så du har opplevd det som det står I salma, at han la I min munn en ny sang, Amen. En lovsang til Herren, og mange skal se det Ikke og ta sant. Sin tilflykt til Gud. Ja, rett og slett. Det stort, altså. Og det klart, det som du sier, da, det å kunne få bruke sang og musikk, og se at det rører ved mennesker, at det går fra hjerte til hjerte, og at det faktisk skjer noe I det. Det ikke tomme ord, det ikke bare en melodi, men det noe fantastisk som Gud kommer og gjør alt han kan med. Men du har vel ikke vært fulltidsmusiker bestandig? Nei, det har jeg ikke. Det har vært en vei å gå. Ja, det har det, på alle måter. Jeg har vokst opp med mye sang og musikk, da. Det har jeg jo. Vi en familie som veldig glad I det. Og en familie som har et veldig naturlig forhold til Jesus også. Men jeg har jo ikke jobbet fulltid med musikk hele veien. Jobbet litt I barnehage, studert litt psykologi, for liksom eksempel. Barn igjen? Ja, ikke sant. Ja, vært innom litt forskjellig. Jobbet på biltema har jeg gjort. Oi! Ja. Så, nei, mye moro. Og så ble det musikk til slutt. Så nå kjenner du bare at du har kommet på riktig plassen. Du jo opptatt av kraft, du, ja, Daniel. Ja, jeg har jo tatt en litt annen vei. Jeg lever jo ikke av musikk, men lever av strøm. Så jeg tok utdanning som elektriker, da. Så det vel liksom det som ble min retning etter hvert. Også oppvokst I en kristen familie.
Vært mye musikk, vært med mye pappa rundt når han har evangelisert i Nord-Norge. Så det har liksom vært min vei da. Er det så at du har en... Er du predikantsønn, eller? Jeg nok en predikantsønn. Ja. Det vel... ja. Hun falt for en preacher son, for å si det sånn. Så det, ja, det jeg. Ja. Så pappa har reist på Nord-Norge i, jeg vet ikke hvor mange år. Hele min levetid. Det er lagt noen såkorn ned i deg og der. Det er lagt noen såkorn ned i meg, og det er klart at dere... Jeg har fått noen profetier på veien, og har allerede vært ute og preka en del. Spesielt da i ungdomsåret, slutten av ungdomsåret. Hva er ungdom da? Fra jeg var 18, kanskje. Evig ungdom. Evig ungdom. Så fra jeg var en 18 til en noen og 20, så reiste jeg mye rundt og preka. Og så kommer det tørner i livet, og så blir det kanskje mindre av det en periode. Du vet, livet går jo i sesonger. Mm. Så har vært der ute, og nå, ja, nå har jeg funnet veien videre med henne. Jeg tenker på det med at Gud angrer ikke det kall. Og når du sa det, så bare kjente jeg Guds ånd bare kom så sterkt. At det er mange som har begynt en gang, som bare har gitt opp. Da vil jeg bare si til deg at Gud angrer ikke det kallet han ga deg. Og han så at du sa ja en gang, og selv om livet har blitt vanskelig, så har ikke Gud ombestemt seg. Men han skal hjelpe deg og gi deg en restart, så du også skal få helbredet dine sår og komme på nytt inn i tjenesten. I Jesu navn. Det har vi tro på, Daniel, at det går an å komme på banen igjen. For det er så mange ting som gjør at en gang sporer av. Veldig. Mm-hmm. Det er klart at vi har... ja, man har sine ting i livet. Man møter sine ting. Det kan være de nærmeste. Det kan være noen litt lenger unna. Det kan være, mange ting, da. Vennekrets og det... Tørner i livet kommer. Og da tenker jeg at det er viktig da, å på en måte ta... Da må man ta de tingene som kommer, og så må man... Så skal jeg få sagt det på en god måte. Man kanskje tar litt hensyn til seg selv, da. At man er ikke en sånn der høytsvevende person som lever høyt der oppe, og som på en måte ting ikke går inn på, men at det er lov å være menneske, da. Mm. Og så må man ta hensyn til det underveis. Mm. Og det er helt innenfor og helt greit å gjøre det. Jeg tenker på det, Anette, som Ole innleder med også, at det med å ha en drøm. Og vi vet jo når vi leser Bibelen at Josef hadde jo knuste drømmer også. Og så det med å reise seg opp og gå videre. Hva tenker du om det? Det tenker jeg er viktig. Ja. Absolutt. Og jeg tror på en Gud som er full, han er kjærlighet. Mm. Rett og slett på alle måter. Og sånn som Daniel sier da, at når ting går i stykker, for det tror jeg det gjør for de aller, aller fleste. Ja, det er det. Så er det noe med at da kan vi gå til Gud, da. Og han møter oss med kjærlighet. Og så kan vi få lov å be om tilgivelse, be om kraft til å stå i det. For jeg tror ikke at det er noe snarvei utenom det man møter heller. Men jeg tror det handler om å stå i det og komme igjennom. Og når man gjør det med Guds kraft og kjærlighet og omsorg, som ingen ende tar på noen som helst måte, da blir det seier. Fantastisk. Og da går det bra. Da kan vi jo si som Prøysen, da, med blanke ark og fergestifter til. Så får et blankt ark, og en kan begynne å male på nytt. Amen. Og, det er vel, og da er det viktig det, så at Gud har sagt at da skal du ikke tenke på det som hendte før. Akt ikke på det som en gang var. Nå skaper jeg noe nytt. Det spirer allerede Amen. Frem. Merker du det ikke? Amen. Amen. Ja, nå er vi skikkelig på her med Guds ord, altså, Anette. Ja, vi må få vite litt mer om deg. Jeg vet jo at du er jo helt rå på det der med kor. Altså, jeg kom nesten ut av tellinga, ja, hvor mange kor du har. Ja, vet du hva? Plutselig så åpnet det seg en helt ny verden med å være dirigent for kor. Det hadde jeg aldri trodd at jeg skulle drive med, aldri sunget i kor selv. Eneste kor jeg har sunget i er vel Team Åge på TV 2 i en periode. Det er ikke verst. Nei da, og vi vant også. Moro var det. Oi, ja da. Men jeg er dirigent da, for 4 kor i Fredrikstad, som jeg startet for 10 år siden. Og vi har jubileum i år da. Så da har jeg liksom drevet med musikk på hele tiden siden av det.
Og så har jeg et kor i Oslo, på Orkla, der inne. Og da kommer de ned, vet du, ene lederen etter den andre, og så synger vi sammen i to timer. Var det ikke morsomt? Var det ikke Korkla de kalte seg? Det helt riktig. Navnet rett og slett Korkla. Ja. Yes. Nei, det moro. Har de finnet ut at å være glad og synge, at det er god helse? Vet du hva? Det sier de. Det er det forsket på. Ja. Det tror jeg jammen rett, altså. Det er mye bra med sang. Og det er klart at de, for eksempel i Oslo, da, har jo en helt annen hverdag enn det å synge. Mm. De kommer dit, de kommer kanskje fra millionavtaler som de har sittet i møter med, og de er nedtynget med både det ene og andre, og så kommer de inn til meg, og så sitter de med piano, og så synger vi og ler og koser oss i to timer. Og det sier de at det gir energi, og de merker at det løfter dem opp. Og jeg tror jo det. At det er noe, for jeg ber, vet du, når jeg kjører fra Fredrikstad til Oslo, om at, ok, Gud, nå må du bruke meg, ikke sant? Gi meg det jeg trenger nå, så jeg kan gi dem det som dem trenger. Og det tror jeg funker. Jeg tror han er midt i det rommet vi øver, og fyller på med alt han har, og treffer dem på forskjellige måter. Så dere synger ikke direkte om Gud og Jesus, men dere synger positive ting om det at mennesket er verdifullt, og synger om naturen, og... Ja, hva? Helt riktig. Gospel også, vet jeg. Dere synger. Vi klinner til med gospel. Ja, men det er bra, vet du. Det er moro. Og det er klart at det funker, da. For det treffer dem. Og så svinger de, ikke sant? Og så blir de glad, rett og slett. Og jeg tror at det å synge låter som på en måte er fra hjerte til hjerte, da, det er selvfølgelig viktig. Men det å fortelle mennesker at du er viktig, du er bra, du har noe som ingen andre har. Vet du hva? Du er fin, du. Bare den lille kommentaren der. Har kanskje aldri hørt det. Det er akkurat det. Og da har jeg finnet ut at da skal jeg gjøre alt jeg kan for at jeg i hvert fall skal si det til dem. Og det du vet, om de er barn i barnekoret, eller om de er en orklaleder, da. Alle har det behovet. Det er fantastisk. Det, ja. Og jeg tenker på, til og med Jesus fikk det vitnesbyrdet av Gud, at dette er min sønn, den elskede. Mm. Og når Guds sønn trengte denne bekreftelsen, skulle ikke vi få vite at vi var elsket av Gud med en evig kjærlighet. Du er elsket av Gud med en evig kjærlighet, selv om det er gått i stykker og livet har blitt vanskelig. Ta imot Guds kjærlighet. Reis deg opp og gå videre. Glem det som er bak. Strekk deg ut etter det som ligger foran. Vet du, nå skal vi sjekke hva som skjer ut på det callsenteret, David. Har det skjedd noe? Jeg vil se de du ser hvert knuste hjerteslag. Anette, vi var godt i gang, vi var, med å synge, og også sangen kan brukes da når hjertet har blitt knust. Da. Mm. Har du sett, har du opplevd det selv? Absolutt. Jeg har møtt mine ting i livet. Som... Du ser veldig vellykka ut. Du syns det, ja. Ser ut som veldig du aldri hatt problemer. Nei, vet du hva? Det tar jeg med meg, absolutt. Men sannheten er jo at jeg også gikk jo på, opplevde noe jeg aldri trodde jeg skulle oppleve, da. Mm. Og var igjennom en skilsmisse. Ja. Det hadde jeg ikke trodd. Nei. Og tenkte vel midt om det i forkant, at det skjer ikke meg. Det er jo bare å jobbe litt, så går det bra. Mm. Men sånn er det ikke, gitt. Noen ganger så får man ikke gjort noen ting. Mm. Og det knuste meg. Helt fullstendig. Det er det verste jeg har vært med på noen gang. Og midt i det, da føler du at livet bare raser. Eller jeg følte det. Og at ikke jeg hadde noen ting. Og ropte til Gud og følte at det ikke hjalp noen ting. Men jeg visste jo at han var der. Og det er som mamma sier da, at det følelsene skal du ikke gå på. Men det som står i ordet, det er absolutt, det forandres ikke. Og Gud er jo der. Og han gir oss jo kraft. Og til å kunne stå midt i når stormen raser. Så det går an å rope til Gud og bare føle at han ikke hører også, da? Ja. Og så etterpå så ser han at han har hørt deg likevel? Det er akkurat det han har. Ja. Og så ser jeg jo det at hans kjærlighet bar meg gjennom når jeg trengte det. Og han er der hver dag også, for all del. Men det er klart, akkurat da var det fryktelig tøft, og jeg trodde aldri jeg skulle klare å komme meg opp av det.
eller klare å synge igjen, eller gjøre noe som helst. Men midt i da, ikke sant, så kommer Gud, og så kjente jeg liksom hjertet at det vokste fram da, og den sangen, lovprisning, takken til Gud da, den vokste jo fram mer og mer. Og han ga meg sanger, og han brukte sang og musikk da, til å få meg opp igjen, det er helt overbevist om. Var det noen spesiell sang som betydde noe ekstra for deg? Det er en sang som heter «My life is in your hands». Ja. Altså, mitt liv er i dine hender, og det har jeg jo nå prøvd og levd i, og vet at sånn er det. Og når jeg og vi alle kan gi vårt liv til Herren, og la han få full kontroll, og la han hjelpe oss, og stole blindt på at han er der, og det går bra, selv om det føles ut som at det ikke gjør det, så går det bra. Fordi at han vil oss det beste, og han gir oss en ny sjans. Selv når alt går i stykker, så er jeg helt overbevist om at greit, jeg har feilet. Det her gikk ikke sånn som jeg hadde tenkt, men med et oppriktig hjerte gikk jeg inn i det, og nå må jeg gå ut av det, for det går ikke. Tilgi meg Gud, da tilgir han. Og kommer med sin kjærlighet og sier, vær så god, nå begynner vi på nytt. Fantastisk. Det som er så stort da, det er at når karet gikk i stykker, det gikk faktisk i stykker midt i mesterens hånd, står det. Men når det gikk i stykker, så formet han det på nytt igjen til et annet kar. Og da står det ikke at det var annenrangs, men det står at slik han ville ha det. Så ikke tenk at det er en B-løsning. Tenk at det er slik han ville ha det. Det Gud gjør på nytt, det er også fullkomment. Hva tenker du om det? Nei, det er absolutt sant. Det, når man står midt i det og får kjenne Guds kjærlighet, så er det... Man blir veldig liten i seg selv, da, og kan se opp på en stor Gud som har fullstendig kontroll i hver situasjon. Det føles så uendelig vanskelig der og da. Og det er klart at man kan si at når hun gikk gjennom sitt, så gikk jeg gjennom mitt. Mm. Det var ikke en skilsmisse, men jeg måtte ta noen valg i livet. Mm. Og det er klart det at når Gud kan snu på en måte hennes situasjon og min situasjon inn i noe som flettes sammen, ja, så, og kan stå tilbake og se tilbake på det nå, så blir man veldig ydmyk. For man, eneste man ser der og da er et uendelig kaos. Og så blir det noe så vakkert og så fantastisk etterpå. Og det er et fantastisk... Det er en flott historie å ta med seg. Mm. Men også den sannheten som, og den vissheten som finnes da, som blir lagt igjen i hjertet. Og så er det ekte. Og så er det ekte. Mm. Det er ikke noe påtatt. Det er ikke noe falske greier. Det er helt ekte. Skapt på nytt. Ja vel, formet litt annerledes, men til det bedre. Mm. Jeg tenker på kraften da, og den helbredelsen i Guds kjærlighet. Har du tenkt noe på det? Jeg tror som menneske så får man alltid tanker, ikke sant? Når man går igjennom at jeg er ikke god nok. Hvordan kan Gud bruke meg nå, ikke sant? Selv om man kommer igjennom, så vil det henge igjen litt allikevel. Mm. Men Guds kraft er så sterk og så stor, og på sin måte da, så kommer han og gir helbredelse på måter man aldri hadde tenkt var mulig. Og så opplever man da å sitte igjen og se at det er ekte, det vi tror på. Det er ikke bare et eventyr, det er ikke bare masse gode historier og oppdikta ting, men det skjer midt i mitt liv. Hverdagen. I hverdagen. Jeg får lov å oppleve det her. Vi tror på en Gud som er helt ekte. Ja, men skjønner du? Ja. Det blir jo ikke bedre enn det. Ja. Og det er jo han vi har lyst til å dele med alle andre som ikke har funnet han enda. Og det er klart at når vi da har gjort kanskje de erfaringene som er dyrekjøpte, så kan vi også komme med en ekte historie og si at, vet du hva? Ja, det er ikke bare en dans på roser. Det er ikke bare som at alt ordner seg uansett. Liksom, vi møter våre ting vi også. Og det er greit. Men Gud, han er god. Han hjelper deg gjennom. Han finnes, og han er ekte. Gud er god. Han Amen. Fører gjennom. Og yes. Han er på ekte. Ja, på ekte. Og da tenkte jeg, altså Gud han er jo, jeg er. Ja. Og han er livet. Mm. Og da tenkte jeg, han er ekspert på livet. For han yes. er jo selve livet. Ja. Så jeg tenkte på å slippe til han
Det blir et ekte liv. Ja, det blir et ekte liv. Det blir ikke feil. Og så spennende. Ja. Fordi han fører deg jo ut i ting som du aldri hadde trodd du skulle være med på. Ja, hva er det som han har ført deg ut i som er ting du aldri kunne tro du kunne være med på? Jeg har sunget for kongen da. Sitte midt foran kongen, eller stått midt foran han og sunget, det hadde jeg jo aldri trodd. For altså, tusenvis av mennesker på konserter. Fantastisk. Men ikke bare det med at jeg får lov å stå på en scene, for det er også veldig stort, altså, for all del, og det er ikke noe som på en måte synes er mer wow enn kanskje det, men også det at Gud bruker hele meg, at jeg får møte mennesker en til en, får sitte og ha samtaler med, fordi at jeg har valgt å være lydig i forhold til sang og musikk. Da. Og en gang så møtte jeg en dame som jeg hadde hatt i et kor tidligere, som fortalte meg at når jeg var dirigent for det koret, så syntes hun at det var noe med meg, som hun ikke hadde sett før. En type glede, en energi, det var et eller annet som hun mente var i meg, som hun ikke skjønte hva var. Og så sa hun at det, men så skjønte jeg at det må ha noe med din tro, det var Jesus, og det vil jeg ha. Så nå har jeg blitt en kristen, sa hun. Og jeg tenker, det er jo helt amazing. Fantastisk. Ja. Du fikk på en måte smake litt av det du hadde i din nærhet. Ja, og du vet at det handler jo ikke om meg, men det handler om alt det som Gud er, og som han kan gjøre gjennom oss, når vi velger da, å gå ut til det som han vil. Ja. Og det er jo det som er spennende. Ja. Det er herlig. Rett og slett. Og nå bruker du hele deg i... Og jeg tenkte på det med å nå ut. Det siste Jesus sa var jo at det går ut i all verden. Men siden har vi sagt stort sett kom inn. Men nå er vi jo faktisk i masse hjem. Og vi har blitt ønsket velkommen hjem til så mange i kveld som har skrudd på Visjon Norge. Så det er jo stort. Altså, vi på Visjon Norge, vi går jo faktisk ut i verden. Vi er rett inn i sofaen til folk og inn i godstolen og så kommer med de gode nyhetene. Det er herlig. Det er herlig. Og det er akkurat det vi skal. Og det er jo så mange som jeg snakker med rundt om forbi, som forteller at de som kanskje ikke klarer å komme seg ut på møter da, eller komme der hvor kanskje det er noen som skal synge eller konserter, men som kan sitte og se på Visjon Norge, og få alt hjemme i stua. Så du har treffet sånne folk, du også? Har det, vet du. Herlig er det. Ja, for det er jo litt sånn spesiell fokus vi har nå i dag og noen dager nå, at det går an å bli en partner og få lov å være med og dra det store lasset, for det er ikke gratis å være på lufta, vet du. Det gjør seg ikke selv. Det gjør seg ikke selv, men det er så mange som vil være med, og i kveld er det sikkert mange flere som melder seg på det store laget. Ja, Daniel, du er elektriker og legger kraften inn i husene. Ja, har du opplevd noe sånn, jeg tenker på den hellige ånden, og hva er det, hvordan opplever du det med den kraft, og den hellige ånden er jo både glede og fred, og har du hatt noen opplevelser med det? Det er klart at når man er oppvokst i en kristen familie, så får man jo noen opplevelser underveis. Spesielt da med en far som er evangelist, så kan det kan bli noen historier. Men summen, man kunne jo selvfølgelig tatt noen historier, men hvis man tenker tilbake på summen av disse historiene, da, så handler dette om en Gud i hverdagen. Og det at pappa, han var lam, han datt ned fra et tak, og fikk lå på sykehuset, ble erklært lam. Han går i dag. Det tok ikke lang tid heller før han gikk på sine bein igjen. Han har hatt kreft, han har blitt helbredet fra det. Og i utgangspunktet så er jo det er et stort mirakel i seg selv. Men igjen så handler det bare om en Gud i hverdagen. Mm. Og det er jo der jeg på en måte føler at der skal jeg leve mitt liv, i hverdagen. Med de jeg møter. Jeg kjører service, jeg er mye hjemme hos folk. Møter mange nye mennesker. Og det er klart at jeg kan komme hjem til mennesker som har vondt i ryggen, og de er syke, de ligger rett ut, de har hatt en dårlig dag, og så kan jeg bare få lov til å komme oss og være sammen med dem. Og der føler jeg at jeg kan få min tjeneste, da. Det er fantastisk. Nå rinner tiden ut på øret her, men nå
tror vi på at Jesus han er midt i livet, midt i hverdagen. Og nå bare setter vi over på callsenteret. Vær så god. Ja, vi forberedte jo så godt til denne kvelden, Anette og Daniel, og fikk masse faktaopplysninger og alt som dere har vært med på. Jeg tenkte på at vi kunne jo sitte her hele kvelden og fortale seerne alt hva dere drev med. Og, men så kjenner vi liksom hvordan det ble så spesielt når vi begynte å snakke om hjertet, begynne å snakke om det ene mennesket og det hjertelaget for den ene, Anette. Ja, det tror jeg er viktig. Jeg tror at måten å treffe mennesker på er at det er ekte fra hjertet, og at det går til hjertet. Og hvis vi klarer å se det ene mennesket, og videreføre det vi selv opplever og kjenner i Herren, da er vi der. For du vet at hvis jeg treffer et menneske ute, og det mennesket vet hva jeg tror på, vet at jeg er kristen, vet at jeg tror på alt som står i Bibelen og så videre, men jeg ikke lever det ut, så hjelper det ingenting. For at jeg tror at menneskene ser på oss, de ser på, eller på meg da, på livet mitt, og hvordan jeg velger å leve det. Og så skjer det noe. For det, da de som er helt ute, da, de som ikke kjenner Jesus i det hele tatt. Og i kristne sammenheng også, så tror jeg at det sitter så mange som er såret på en eller annen måte, og som stiller seg spørsmål. Og jeg tror at kjærligheten og omsorgen for det ene mennesket, det er det som utgjør forskjellen. Og alle trenger det, det var som vi snakket om tidligere. Om du er et lite barn, om du er en toppleder i et stort firma, selskap, liksom, så det er noe med at vi trenger den kjærligheten og omsorgen. Og den har Jesus. Det, han er jo den kjærligheten. Han er den omsorgen. Og så er det ikke påtatt. Det er ikke falskt. Det er ikke noe overfladisk, men det går rett i hjertet. Og så blir det ikke borte. Det er konstant og evig. Det blir jo ikke bedre enn det. Det høres veldig bra ut. Ja, det er bra også. Det. Ja, det er det. Ja. For jeg kan jo bare si at det stemmer. Men det er jo amen. Men det er som du sa i sted når du er hjemme hos mennesker. Hjemme hos Fransen, ja. Og ja. Kan møte den ene personen som ligger der og har vondt i ryggen. Og så, jeg husker jeg kom hjem til en mann. Han var blind. Han hadde akkurat blitt blind. Nå kjenner jeg det. Og han satt der helt ensom. Han hadde ingen. Kona hans hadde gått for han, og hun var manipulerende. Og han satt tilbake og hadde fått alle disse inntrykkene nå, bare i løpet av noen få uker. Og så får jeg komme inn i det hjemmet, og så var jeg der over flere dager. Og så kan jeg få lov å stille enkle spørsmål som at, ja, men hva har du et forhold til Jesus? For det hang noen bilder rundt, og det var noe der som jeg tenkte at Han har vært borte i noe. Og så kunne han fortelle det at ja, jeg har jo barnetroa mi, og det, men du vet at det blir litt vanskelig med det jeg har opplevd, og kona mi, hun gjorde sånn, og det var ikke sånn, og så blir man kanskje dratt litt bort ifra det, og så kan man få lov å bare komme inn og så skape en relasjon. Mm. Og det tror jeg er viktig, den relasjonen som skapes mellom to mennesker. Og når man måtte få knyttet den kontakten da, så kan han sitte og fortelle utifra sitt liv, og så kan jeg bruke min arbeidstid på å prate litt med han. Yeah. Og så kan det bli en fin greie der han kan få kjenne at ja, riktig, jeg har en Gud som ser dette. Og jeg inviterte han til menigheten, han kom dessverre aldri. Om det har med at det var vanskelig, med at han var blind og sånn, det skal jeg ikke tenke noe mer på, men jeg vet at han satt igjen med noe etter at jeg hadde gått ut. Og det betød noe for meg, og jeg vet det betød noe for han. Mm. Og da har jeg på en måte, da har man klart å oppnå det da, den ene tingen, da har man klart å løfte opp det ene mennesket. Fordi at det er så lett at man blir så høyt svevende på en måte, i den der kristenbobla. Mm. Og det er veldig skummelt da, vi har snakket masse om det hjemme. Men det å på en måte klare å være down to earth, møte mennesker der de er, med de behova de har. Mm. Og så kan man få lov å skape den relasjonen, og så kan man få lov å løfte det mennesket opp. Mm. Jeg tenker på Jesus, han snakket jo med folk om bru, og så snakket han om kvinnen som var tørst og skulle hente vann, og han snakket om vann. De som var sultne snakket om bru, og så med bonden så snakket han om å så høste. Det var veldig jordnære, enkle bilder som en kunne gripe, da. Og så kom han jo med hva Guds rike var. Mm. Og du bruker jo alle mulige kreative måter, Anette.
Du synger om naturen, og du synger om skapeverk, og du bruker jo ikke bare kristne sanger, men du kjenner hvordan Gud fyller, bruker forskjellige ting da, for å mjukne hjertet. Ja, og så vet du at Gud han kommer jo gjennom sang og musikk. Og når jeg ber i forkant, for det gjør jeg alltid, når jeg på jobb, uansett om det på en profan scene, eller om det en menighetssammenheng, om at Gud skal være der. Og jeg var med på revyenperiode da. Det var jo interessant. Og der var det ikke veldig kristent innhold. Men jeg bestemte meg, når jeg stod bak teppet, så stod jeg og ba. Ok, Gud, når jeg går ut på scenen nå, da skal du være der, og det skal skje nå. Og du vet at jeg snakket med mennesker etterpå, som sa det var noe rart når du var på scenen. Og igjen, det handler ikke om meg, men det handler om at Gud er der gjennom det vi gjør. Og jeg tror jo det at vi kan få lov å være den vi er, der vi er, med de gavene vi har. Og så er Gud der, og så vil jo han at vi skal bruke det. Og så gjør han det beste han kan. Eller han er jo best da, men han gjør oss til det beste vi kan bli. Fordi at han er der og gjør oss store gjennom han. Det er jo helt fantastisk, og da funker det. Og da tror jeg ikke det handler om jeg synger en lovsang, eller om jeg synger en popsang da. Men det handler om hva som skjer gjennom det, hvor hjertet mitt er, og hva jeg ønsker å treffe. Og så er det klart at tekst er viktig, og jeg er veldig opptatt av tekster da. Og veldig løv, det vet du alt om, veldig romantisk og sånn. Men jeg tror at når det vi gjør er ekte, og vi vil mennesker vel, så merker de det. Det tror jeg. Det må være ekte. Å leve et ekte liv innenfor Gud og mennesker, og være til stede. Ja. Det er vel noe av nerva i det vi snakker om. Ja, og det tror jeg er det viktigste. Ja, nå går tida fort fra oss, men afrikanerne sier jo at tiden kommer helt ny ferskt i hele tida. Men ja. Hva tenker du videre? Hva er din lengsel og drøm, Anette? Det er å få være akkurat i det som Gud vil at jeg skal være i. Og at jeg skal klare å ha åpne øyne og åpne ører og et villig hjerte. Fortsette med det. Kunne stå i det han vil. Og ha gode mennesker rundt meg. Det har jeg jo. Verdens beste synes jeg selvfølgelig selv da. Og rett og slett få lov til å leve i hans velsignelse. Fantastisk. Og du, Daniel? Nei, der er vi så enige, så jeg får ikke tilført et ord der. Altså. Det er, vi sier amen. Vi sier amen på det. Ja, det var fantastisk at dere kunne komme på besøk. Og jeg visste jo ikke at du hadde sunget for kongen, Anette. Men du vet jo at du skal jo også stå og synge for kongenes konge. Amen. Og det er størst. Det er enda større. Det kan du si. Og du bruker jo meste av din tid til å lovprise kongenes konge. Det er helt riktig. Og det er stort. Fantastisk. Tusen takk. Tusen takk for at vi fikk lov å komme. Det var veldig hyggelig. Tusen takk for at du kom. Tusen takk. Vi er litt høytidlige på visjon, skjønner du. Vi tar hverandre i hendene og greier. Ja, det var fint. Fantastisk. Gud velsigne dere fortsatt i livet takk og i tjenesten. I like så. Vær så god. Sang. Jesus, må jeg elske. Det har satt min sjel i brann. Og vet du, nå er du sikkert veldig spent. Jeg har fått besøk av to kjekke karer. De har brennende hjerter. Jeg har allerede hørt deg da, Ole, med Dele Guds ord. Og Bent, vi har jo hatt det litt moro med deg, fordi at jeg har jo skrevet at du het Bent Tonje, og ja. Tonje er jo kona di. Ja, så hun er jo min bedre halvdel, så det er jo en del av meg det også. Så du snakker om, vel er det Bent Tonje han heter, og jeg skrev ned, ja, vet du. Men du heter jo Marken. Ja, Bent Marken. Ja, ja. Så nå er det rettet opp. Ja, ja, ja. Vi må ha det litt moro også. Så Tonje får komme en annen gang. Ja, Tonje må komme en annen gang. Ja, ja, ja. Men nå tenker jeg, Ole og Bent, at vi har jo trålet landet nå med stevner i nord og sør og øst og vest. Og tusenvis, og noen steder har vært flere hundre mennesker, og noe har vært litt mindre. Men det har vært store samlinger over landet. Som vi kaller sånne store sånne kristne stevner, og vi blir så velsignet, og mange blir så salige, og, ikke sant? Og drar hjem og er enda mer salige. Og så har jeg tenkt på, hva gjør vi med all den saligheten? Og da, når jeg
snakket med dere, da oppdaget jeg at her er det gutter som omsetter saligheten, som ikke bare får en hånd i panna og en ny touch, men at det virkelig omsetter velsignelsen ut i livet. Ole, du er en skikkelig hverdagsevangelist. Ja, jeg er i hvert fall glad i å dele det jeg har opplevd da, med andre mennesker, og prøve å finne måter å dele det på. Og, så jeg har nesten ikke møtt noen som har vært så opptatt av å nå mennesker. Det la jeg veldig merke til når du var innom Hjalmar og meg. Så snakket du hele tiden. Ja, du skjønner, vi må stikke innom han. Ja, vi må besøke han. Og så hadde du kontakt med folk hele tiden. Og når du dro fra oss, da skulle du jo også på et sykebesøk. Ja. Og det gjorde veldig inntrykk på meg, Ole, for at jeg kjente at du hadde et skikkelig hjertelag for den ene, da. Ja. Det er det kristendom, eller Guds liv, Guds tro handler om. Det handler ikke først og fremst om meg selv eller å tro på en Gud. Det handler om å leve ut den relasjonen du har til Gud, den kjærligheten som Gud gir deg. Den gir du videre. Jesus sa, du skal elske din neste, ikke sant? Som deg selv. Og hvis det blir en kristentro uten at du er opptatt av mennesker rundt deg, så blir det kanskje nesten en avgudsdyrkelse på en måte. Fordi at det handler om, hvis du virkelig har opplevd Guds kjærlighet, så strekker du deg ut til andre mennesker. Og hvis det bare handler om deg og dine møter, og du ikke bryr deg om mennesker rundt deg, liksom, så er det noe, det er en missing link, sånn som barmhjertig samaritan. Kommer først presten, ikke sant, og ser han som ligger der og er blitt overfalt og er syk, ikke sant? Han skal på møte, så han har ikke tid og tør ikke å ta hånd om den. Så kommer levitten etterpå, som skal ha lovsangen og sånn på møte, ikke sant? Han hadde heller ikke tid, for han skulle på møte, ikke sant, eller et eller annet. Så kommer en samaritan, og han tar opp. Så det handler om nestekjærlighet, ikke sant? Og uten nestekjærligheten så er jo kristendommen nesten, da har du mistet en stor del av kristendommen. Der var du inne på noe, at faktisk det kunne bli en avgudsdyrkelse, for da at vi kan dyrke på en måte opplevelser og salighet og alt det der fint. Gud vil velsigne oss, men hvis ikke, jeg tenker på, det er levende vann, det må være noe som flyter videre. Ja, ja. Så jeg har vært med i mange menigheter, og en menighet jeg var med, så ble jeg veldig frustrert. For at vi hadde mange fine møter, men det var bare møter, liksom. Og ikke kom det noe nye, og kom det noe nye, så ble den kanskje ikke tatt så godt imot, da. Og så tenkte jeg blir sprø. Jeg må få kontakt med noen mennesker, ikke sant? Det er jo bare, vi har det bare koselig her, men det er jo ingen nye, ingen ufrelste her, ingen som blir frelst, og liksom. Og hva skal jeg gjøre for noe, liksom? Så fikk jeg en idé. Gatekirke kom jeg på etter hvert. Så jeg kjøpte et telt da, på 3x3 meter, og så trykket jeg gatekirke rundt hele, og samtale, forbønn, hebreelse på sidene, og så slo det opp i Moss sentrum. Klokka 11 om natta på lørdagen. Da sto vi der hvor disse her som selger poteter og sånn, ikke sant? Og så spurte jeg Bent om han ville være med på gatekirke. Nei, Bent, han var ikke... Det passet ikke jeg til. Nei, han var ikke en evangelist. Det passet ikke for han, da. Men så ble han med, da. Og nå har Bent stått 4 år selv på gatekirke i Drøbak, liksom. Så, men da fikk vi liksom, når vi begynte med det, så fikk vi kontakt med mennesker. Og så kjente jeg at vi kunne be for mennesker, og, det var liksom, og da begynner det å bli spennende igjen, ikke sant? Da begynner livet å flyte, liksom. Og, ja. Da kjenner du at Guds nærvære kommer på nytt igjen, når han begynner å gjøre, høre og gjøre. Ja. Bent, du er jo en sånn skikkelig kreativ gateevangelist. Ja, jeg begynte jo med at liksom jeg trodde alltid på Jesus, men jeg hadde Jesus som reservehjul på bilen, som jeg håpet jeg aldri skulle få bruk for, liksom. Ja. Så jeg liksom bekjente Jesus og sånn, men jeg brød meg ikke om andre ble kristne eller ikke. Det brød jeg meg ikke i det hele tatt. Og så da sørget jeg jo, tillot jo Gud at det gikk litt på felgen, da. Så jeg måtte ta frem dette reservehjulet. Men Jesus nøyer seg ikke med å være co-pilot heller. Han skal ikke bare sitte ved siden av, han vil styre selv, ikke sant? Så det gikk litt sånn smell for meg i livet, og da lot jeg Jesus ta over styringen, da. Og da skjedde det veldig mye spennende, veldig mye. Det var litt tøft en periode, men det var veldig mye spektakulære greier som skjedde for meg, da, som gjorde at jeg ramlet bort til Ole og ble med han. Så det var veldig mye
rundt det. Så Bent, en krise i livet gjorde en positiv vending for deg, var det sånn? Ja, fordi at jeg hadde det greit, liksom, men bekjente Jesus, men det interesserte meg ikke at de familien som ikke trodde og sånt, det er dumt av dem, de er jo teite som ikke tror, tenkte jeg bare. Men så fikk jeg en smell, da, og da skjedde det veldig spesielle ting som er helt uforklarlig. Liksom. Var ferdig med å gjøre noe teit, så ringer en kamerat som er kristen. Nå må du komme hjem til meg. Liksom. Hvordan vet du? Liksom, han ringte flere ganger da, når, det var, liksom, når jeg var i en sånn ordentlig krisesituasjon. Da, skulle gjøre noe dumt eller et eller annet. Så ringte han. Nå må du komme på møte. Nå må du komme hjem til meg. Stoppa meg hver gang i siste liter. Liksom. Hvordan vet du dette? Jeg vet ikke, bare kjønner du på meg. Du må komme til meg, sa han. Ikke sant? Og så satt jeg der og syntes synd på meg selv og suttret litt bak på møtet der. Da, ikke sant? Og så sa jeg, ok, fikser ikke dette selv, så da må du styre livet mitt, Jesus, sier jeg. Vet du, og så gjorde jeg det da. Og da overlatet styringen til Jesus, og da skjedde det veldig mye sånn der, at jeg bare plutselig så ting da, som jeg gikk på, så var det kjente at jeg skulle gå til en nabo liksom, og gi av 1200 kroner. Liksom. Og så, ja, så gjorde jeg det da. Gikk og, i minibanken tok ut 1200 kroner. Jeg var redd for å ringe på døra. Gikk og ringte på, så ga jeg henne 1200 kroner. Så jeg var redd at hun skulle bli sint. Og så sa jeg at liksom, jeg er sånn rar kristen. Så jeg, altså, han, sjefen, driver og maser på at jeg skal gi deg 1200 kroner. Da tør jeg ikke noe annet. Bli med meg inn, sier hun. Nei, jeg vil ikke være med deg. Jo, så ble jeg med inn. Da. Og så sier hun det at jeg har epilepsi, jeg besvimer av og til. Så jeg tok ut av oppvaskmaskinen din, besvimte, landet på døra, døra knakk. Så satt han seg på PC-en, når han våkna opp igjen da. Så satt han seg på PC-en, fant samme typen, for han hadde så dårlig råd. Samme type oppvaskmaskin. Så tenkte jeg at det var jo ikke så dyrt da, men 1200 kroner, men det har jo ikke jeg råd til. Samtidig så ringer jeg på døra og gir av 1200 kroner. Så når jeg var i minibanken og hentet de 1200 kroner, så hadde ikke den døra knekt enda, ikke sant? Så det var en av mange sånne rare greier som jeg ramlet borti da. Ja, ja. Så ramlet jeg borti Ole, og så ble jeg med han på gatekirka. Det var veldig... Jeg følte ikke at jeg passet i det hele tatt. Så jeg sa, jeg passer ikke, men ok, da kan jeg servere kaffe eller et eller annet sånt. Liksom. Men nå har det blitt det rene lidenskapet. Ja... Så nå finner jeg på ting hele tiden. Så, hva står det på den? Det står det at for folk spør Helligånd og Jesus og Gud, det er ikke nok. For det er mange som sier at ja, jeg ber til Gud hver kveld, men jeg vil ikke ha noe med Jesus å gjøre. Og Helligånd, hva er det for noe? Så sier jeg at ja, men alle vil snakke med Gud. Men du kan ikke snakke med Gud, for du er adskilt fra Gud på grunn av synd. Så for å få snakke med Gud, så går det bare gjennom Jesus. Så du må skjønne at Jesus er den han sier han er. At han døde for syndene dine, og sto opp igjen og tro på seg dine synder. Og på grunn av, hvis du tror på han og vil ha han som Herre og Frelser, så kan du få kontakt med Gud. Og når du gjør det, så får du kontakt med Gud. Og da har du sånn der 64 kilobyte modem til Gud. Som legger litt rande, og så er det det som spør meg, ja, hva er det å bli født på ny da, sier de, ikke sant? Jo, men det er, skjønner du, når du går vekk fra det gamle modemet med 64 kilobyte legget til nett, så får du bredbåndslinje, det er den hellige ånden. Da har du bredbåndslinje til Gud, det legger ikke mer. Da får du mye bedre connection med Gud. Så Jesus er passord og virusprogram og hele pakka. Så sånne ting bruker du for å få kontakt? Ja, så lager liksom, lager masse greier da. Sånn det... Du, det der, jeg gleder meg til at vi må se litt mer på rent sånne praktiske ting som dere har med dere på gatekirka og sånn da. Men jeg vet at vi skal få et lite partnerintervju nå. Så vær så god. Ricardo Matos, du har tatt imot oss så fantastisk her på Troens Ord i Bergen. Så vi kjente bare at hjertet ble helt varmt. Og det var en sånn gjestfrihet og sånn godhet som strømmet imot oss. Så hvorfor valgte du å åpne dørene og gjøre det så fantastisk for oss her? Bibelen sier at uten at vi
visste vi kunde ha tagit emot änglar. Så att någon gång när vi är gäst, när vi har en sån gästfritt hjärta. Och för oss det är en del av vår kultur. Vi tror att vi är allesammans sösken. Det spelar ingen roll om någon är pinsevänner eller någon är lutheransk eller någon driver med dit eller den. Men så länge Jesus är fundament, är det han som tillknyter oss samman. Så vi må bara ta varandra emot. Och vi är så tacknämliga för Vision Norge. För, oavsett hur många tro-männer eller är eniga eller inte, vi må inrömma att det har varit en kanal där sannheten kommer fram. Guds ord kommer fram. Och vi lever i en tid där folk har inte tid för bara, överfladiskt tal och för överfladiska teman. Vi må bara gå in i sannhet, för sannheten är det som sätter fri. Och vi vet att Vision Norge har varit en kanal som har utfordrat sant folk att tro och så sträcka sig och etablera troen och hålla fast till troen. Så för oss det bara är naturligt. Vi måste bara ta det. Och det har varit jättekoseligt. Detta var fantastiskt. Och önskar du partnerträff på ditt sted, kanske du också skulle få uppleva den här glädjen av att vara gästfri. Lycka till. Ja, då är det ju bara att ringa in och bli en partner då. Jag tänkte på sånt som när mamma levde och vi var med henne i skogen när vi var små. Då hade vi en stor bøtte och det så helt omöjligt ut att fylla den stora bøtten. Då sa mamma bestandig, många bäckar små blir en stor å. Och så kom vi bara med var vår lilla kopp och så gick det någon timmar och plötsligt var bøtten full. Och så är det att detta är ett samarbete, vet du. Vi hjälper varandra. Och om vi inte har så mycket, men vi tar upp i den samma bøtten. Och då plötsligt så är behovet täckt. Så Gud välsigne dig till att ringa in. Och nu sitter jag ju här med två flotta karlar så vi måste bara fortsätta att prata. Du Ole, dere är ju, jag vill ju säga si, kreativa evangelister, även om du är pastor då. Så är inte du blivit pastoriserad. Du har inte liksom blivit sån högtidlig liksom distanserad och liksom sliten av folka och du är levande till stede i människors liv. Det som är spännande så det är inte alla vi får, men du har ju vissa personer som du får lagt på hjärtat som du känner, dessa ska jag besöka, dessa ska jag ta kontakt med, och så är det en del du inte får följt upp som du önskar. Du har en del spännande såna historier du. Ja, jag husker det var en period i livet mitt hvor jeg var litt deprimert og syntes ting var vanskelig og tenkte og satt en del hjemme da, ikke sant? Og liksom ble mer deppa, og så tenkte jeg at det hjelper ikke å sitte hjemme og deppe. Det er bare, da kan jeg heller besøke noen som har det verre enn meg, ja. Ikke sant? For dem er det mange av. Jeg har jo tross alt jeg trenger, ja. Ikke sant? Så tenkte jeg bare til Jesus, hvem skal jeg besøke når jeg lå på sofaen hjemme? Hvem skal jeg besøke? Og så kommer et navn opp. Det jeg fått lov til å si, da. Så jeg får lov til å si, jeg sier bare fornånda likevel. Yeah. Og da kom Jan Ivar opp i hodet mitt. Yeah. Og jeg kjente ikke han ordentlig, men vi hadde hatt en kontakt. Han kjøpte noen motorsykler av meg en gang, og jeg kjøpte en PC av han, så vi var på hils. Sånn. Da tenkte jeg, ok, Jan Ivar, ja, lenge siden jeg har sett, jeg får dra og besøke henne, ikke sant? Så gjorde jeg det da. Og så kom jeg bort dit, og da hadde han besøk av en annen kar som tømte en konjakflaske på styrten, og dro hjem etterpå og sa, er det lurt å kjøre hjem nå, du som har akkurat drikket? Ja, du skulle ikke blande opp, liksom, for han var voksen nok selv. Liksom. Men han, Ivar, drakk ikke noe. Så det passet ikke helt, da. Så jeg gikk derfra. Men jeg spurte, kan vi be en bønn før vi går? Liksom. Begge sa til begge to, ja, det var greit. Så leste jeg et Guds ord om Lukas 15, om den fortapte sønn. Sånn tar Gud imot dere hvis dere kommer til han, liksom. Og faren så etter noe. Når faren som da er Gud, bildet på Gud, eller så sønnen sin som hadde gjort så mye tullball, så løp han i møte og kysset han, vet du, ikke sant? Så det er en ganske sterk story. Det er sånn tar Gud imot dere. Og så dro jeg hjem, da. Så ringte jeg til Jan Ivar dagen etterpå og fortalte og spørte om han ville være med på Peppes pizza. Og da spurte meg, liksom, vi satt på pizzaen der også, hvorfor tar du kontakt med meg nå, liksom? Nei, jeg ba til Jesus, og Jesus, jeg fikk ditt navn opp, liksom, når jeg ba, så derfor, ja, men hvorfor tok du ikke kontakt før, liksom?
Nei, jeg vet ikke, jeg, sa jeg. Så da hadde han hatt det mye verre i fjor, liksom, så da han syklet til meg. Det er en mil å sykle om natta, og banket på, og jeg sov, ikke sant? Og så han lagt seg på plen, og så ble han bra. Nei. Og syklet hjem og var kjempefornøyd, ikke sant? Og tre ganger han gjort det på høsten, ikke sant? I regnevei syklet til meg, vet du. Og... Bare i nærvei. Ja, ja, var liksom... Og det visste jo ikke du noe om? Nei, jeg visste ingenting om det, så jeg syntes det var litt morsomt. Ja, det var jo morsomt å høre, synes jeg da, liksom. Og så inventerte han igjen til meg senere, ikke sant? Og så ba vi frelsebønn ved juletider den gangen, og så ble han frelst da. Men så ble jo han var jo rusmisbruker, det visste ikke jeg. Han brukte amfetamin og piller og sånne ting, ikke sant? Så jeg hadde ikke noen greie på de tingene her, annet ingenting. Så han ble kastet ut der han bodde, ikke sant? Og så hadde han ikke noe sted å bo, så tenkte jeg, ja, du får bo litt hos meg da, tenkte jeg, ikke sant? Og han ruset seg uten at jeg skjønte det, så han var jo ikke helt klar i toppen bestandig da. Han vekket meg om natten, det er noen her ute, ikke sant? Nei, det er ikke noen her, jeg gikk ut, så her er ingen, jo, det er i trærne. Ja, men det er ingen i trærne her, hallo, liksom. Og stjal det ene, og ting ble borte, jeg gikk på rom og så under senga, der lå tingene mine, ikke sant? Hvorfor har du tatt den? Nei, han hadde ikke tatt noe, ikke sant? Og ødela ting, og løgn og greier, ikke sant? Og jeg ble så frustrert, jeg hadde jo så mye jobb å gjøre. Og så ble han i veien hele tiden, ikke sant? Så han bodde hos meg i 8 måneder, og jeg kastet han ut 3 ganger. Og siste gangen jeg kastet han ut, da, så ringer han til meg fra kirkegården da, i Såner, og sier, hvis ikke du tar meg tilbake nå, Ole, så tar jeg livet mitt. Og da sa jeg at det er mange som er glad i deg, jeg er glad i deg, og mora di er glad i deg, og mange andre, men du kan ikke bruke det som en brekkstang for å komme tilbake igjen. Du har fått så mange sjanser, og nå er det nok, nå orker jeg ikke mer. Så, sorry, jeg kan ikke, så hvis det er det du vil, så er det en kjempedum løsning, men det er ditt valg, liksom, så la jeg på. Og da fortalte han meg etterpå da, at han hadde gått ned på kne og ba til Gud igjen. Da. Og da plutselig kjente jeg at jeg skulle hente den. Og da kjente jeg at Gud la det på meg at jeg skulle hente den. Og da var det greit, så da dro jeg og hente han. Men i hvert fall da, nå så har han har fått tilbake sønnen sin, han har fått tilbake et sted å bo for seg selv, fått jobb. Han har fått kanskje 30-50 stykker inn på evangeliesenteret, ut av rus og fått et nytt liv. Dette er sterkt. Så det er fantastisk. Men det var noen runder å gå, og det var tøft. Jeg synes jeg hadde det fælt en periode, liksom, at dette her er bare galskap, ikke sant? Dette funker ikke, ikke sant? Men hvis du er lydig på det Gud taler i hjertet ditt, og du gjør det og er trofast i det, selv om det kan være tøft noen ganger, så vil det få konsekvenser, positive konsekvenser. Og der fikk du løs en som har blitt en skikkelig evangelist ja, selv. Ja, det er fantastisk. Ja. Du hadde noen sånne morsomme, kreative... Ja, ja, ja. Det var derfor jeg trodde sikkert at jeg satt og surfa på telefonen her i sted. Nei, nei. Hun virker jo ikke av telefonen igjen, vet du. Og derfor jeg drev og skulle... Er det sånne kontaktpunkt du har da, for å få... Ja, altså, jeg har bilskiltet. Jeg vet ikke om du klarer å zoome inn på det. Er det ditt? Ja, det er mitt bilskilt, ja. På bilen. Og der står det Johannes 3,16, ja. Fantastisk. Ja, da står det der. Det er ikke sikkert alle vet det. Johannes 3,16 står det, og elevene... Hva står det i Johannes 3,16? Ja, for så vidt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn til enbårene, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men er evig liv. Og sånn gjør jeg når elevene spør meg, for de sier jeg er lærer på yrkeskolen, som skal bli elektrikere, disse elevene. Og så sier de, ja, men du heter jo ikke John. Ja. Nei, sier jeg, det er den lille Bibel. Hæ? Den lille Bibel? Jeg har ikke hørt om den lille Bibel. Sier jeg, nei, jeg har aldri hørt om. Johannes 3,16, nei, det har de aldri hørt om. Hva står det der da? Og så sier jeg det kjempefort. Enda fortere enn jeg sa nå. Og så sier de, ja, men ikke si det så fort da. Kan du ikke si det sakte? Åja, så du vil at jeg skal si det sakte, sier jeg. Ja, sier de. Og så sier jeg det sakte. Og så følger de med da. Ikke sant? Så det er snikevangelisering. Ja, du har en fantastisk kontakt for deg med de unge. Og så synes jeg det er kjempekult at folk flyr med hijab og sånn, disse her muslimske lærerne, for da kan jeg fly med sånn, ikke så svær skrift, men da er jeg sånn liten sånn Jesus-freak på, og da kan de ikke nekte meg det. Jesus-freak, altså. Ja. Så du er en skikkelig Jesus-freak. Ja, ja, ja. Men vent, da må vi bare ut David og høre om det skjer noe der. Vær så god, David. Du ga livet for meg, og jeg vil opphøye deg. Og møte Guds kjærlighet. Det er det noe som gjør at den bare vil at alle mennesker skal få oppleve det. Det er nesten noe en får i fødselsgave, det Ole, det med når en får møte Jesus og tenker at dette må alle oppleve. Ja, det er jo det, den kjærligheten du opplever og freden du opplever, som gjør at du vil dele det med andre. Så går helt ut på gata med kirka?
Ja. Gatekirka. Ja, ja da, gatekirka, og det var jo litt i frustrasjon at vi ikke fikk kontakt med så mye folk utenfor menighetens vegger. Så og da har jeg hatt en del morsomme opplevelser, både Bent og jeg da. Og jeg husker han bartelleren, som, for det var jo det største diskoteket i Moss. Det lå tvers overfor gatekirkenteltet. Så bartelleren skulle på jobb som 11-tida og skjenke folk, ikke sant? Så kommer han innom oss da. Snakke med Bent og snakke med meg og så står det her midt i løvens hule liksom, synes det var tøft da, ikke sant? Og liksom så fortalte han også at han hadde vært kristen før en gang, men er frafallen da. Mm. Og han var fra et muslimsk land og ble flyttet til Norge i ungdommen og ble kristen, men frafallen igjen da. Så. Og så kommer han ned da, vi står der på lørdag, Bent og jeg, og så kommer han ned stadigvekk med litt kaffe til oss da, ikke sant, og hilser på oss og sånn da. Og så hører han at jeg er skilt og at Bent er skilt da, ikke sant, og så da åpner han seg litt mer, og skjønner at vi er ikke superperfekte kristne, og så tør han å si litt mer da, og så sier han at han er midt i en skilsmisse selv, hvor kona har reist fra han og tatt med seg guttungen på halvannet år, og de har vært sin advokat for å kjempe om guttungen, ikke sant? Og henne beskylder han for å være muslim og skal ta med seg guttungen til Tyrkia og gi guttungen muslimsk oppvekst. Og det var jo ikke sant. Og så han var veldig frustrert da. Og jeg så på at han var veldig preget av situasjonen da. Så sier han til meg at hvis du trenger hjelp på jobben din noen gang, eller på senteret som jeg driver, så må du si fra så kan jeg hjelpe deg, for jeg jobber bare på helger og sånn. Og så er det en helg hvor jeg trenger litt jobb da, jeg trenger litt hjelp. Så jeg ringer han også. Kan du hjelpe meg litt? Ja, han kunne komme. Kom med en gang. Og så hjelper han meg et par dager, og så kjører han hjem igjen. Og dagen etterpå så ringer han meg. Ole, du som har kontakt med den hellige ånd, nå må du be en bønn. Ok, sier jeg. Hva er det for noe liksom? Jo, nå skulle han møte eksen da, på krisesenteret i Sarpsborg. Og skulle få møte guttungen og gi guttungen noe frukt, ikke sant, og sånne ting da, lurer på liksom, og så lurte på meg, han skulle ta med seg skilsmissepapirer, og så skrive under, men han ville først sjekke om det var noe mulighet å finne sammen igjen, liksom, og hvis ikke, så bare skrive under og gå videre. Og så sier han til meg, hva skal jeg si? Nå skal du be til den hellige ånd, alt den hellige ånd sier, det skal jeg si, sier han til meg. Så tenkte jeg, det var da veldig da, tenkte jeg. Jeg var litt stresset. Hadde tro han? Ja, hadde tro. Han hadde det. Så jeg tenkte, kjære Gud, jeg ringer om 5 minutter, så jeg var litt stresset. Jeg hadde julebord med Skanska, 60 mann, ikke sant? Og så setter jeg meg ned og ber, kjære Gud, hva skal jeg si til henne? Eller kjære Jesus, hva skal jeg si til henne? Og så synes jeg ikke at jeg fikk noe. Så jeg ringte opp igjen, og så sier jeg, jeg får bare si det jeg kjenner inni meg, og så sa jeg, du får bare si at du har vært en elendig ektemann, sier jeg. Nei, det var han ikke enig i. Nei, og dro lenge på den da. Til slutt sier han, ok Ole, jeg skal si alt du sier, jeg skal si alt du sier. Og så ringer han meg dagen etterpå, og så sier han at han møtte opp på krisesenteret og fikk mat av guttunge med litt frukt, ikke sant? Og så sier han til henne da at kan vi prate 2 minutter? Mens guttungen går til disse damene på kontoret her, så får vi 2 minutter alene. Nei, vil ikke. Ja, men jeg ber bare om 2 minutter. 2 minutter må du få til. Nei, vil ikke. Og så blir han litt fortvilet og sier, ja, men kjære deg, jeg ber bare om 2 minutter. 2 minutter må du da få til. Så sier hun, greit, du skal få 2 minutter. Og så sier han, ja, jeg har vært en elendig ektemann da, sier han. Altså. Sier han litt til, og så plutselig så begynner hun å gråte. Og så kommer de første søndag etterpå på møte i menigheten vår, og bestemte seg for å gifte seg kirkelig. Da. Så jeg kjørte flyttelass dagen etterpå, og de flyttet sammen, og nå har de 2 barn, og har det like fint ennå. Liksom, og han slutta i barn, ikke sant, og var med i gatekirken. Og liksom, så det var liksom en litt sterk opplevelse. Da. Og jeg følte ikke som Gud hørte noe som helst når jeg ba, men likevel at Gud virker når man har med mennesker å gjøre. Det er jo helt fantastisk hva Gud gjør. Ja, Bent, kan ikke du vise oss litt av de tingene dere bruker når dere er ute? Fordi når jeg skulle starte på disse greiene med gatekirka, så var det at Gud sa at vi måtte slutte å leke menighet. Og jeg var jo ikke enig i det, da, liksom at vi lekte menighet. Han sa at dere er kristne som underholder kristne. Dere sier Gud velsigner deg, men dere gjør ikke noe for å velsigne dem. Og så ble med på gatekirka og serverte kaffe. Dette er egentlig veldig ransakende, ja, ting du sier nå. Ja, så da satte vi i gang med gatekirka, og vi serverte jo da
kaffe og litt sånt noe, pølser til folk, og prøvde å være til velsignelse, da. Sånn som vi skjønte at vi kunne være til velsignelse. Og i tillegg så begynte noen narkomane, eks-narkomane naboer som ikke var helt eks, de var fortsatt litt narkomane, som hadde masse problemer, da, som kom og ringte og, «Dere er kristne, er det ikke det?» da? Vi hadde jo bodd der, og det var ingen som hadde ringt på før, ikke sant? Det var før liksom når vi sa, ok, vi skal ikke leke da, hvis det er det du tror sier vi gjør. Så kom folk og ringte på og spørte om hjelp, og så begynte vi da å prøve å være til velsignelse, sånn som vi forstod da. Og prøvde å nå folk, men så sier Jesus elsker deg, det interesserer dem ikke. Så måtte liksom, hva skal jeg gjøre for noe da? Og så fant jeg på masse sånne rare greier, sånn som denne her lightere. Så prøver jeg å zoome inn på den, så er det «Brenner du for Jesus?». De sa at ateistene elsker det der, altså. De synes at det er kjempemorsomt, og da ler de litt, og da har de ikke garden oppe, og da er det mye lettere å evangelisere for dem. Så fant jeg på andre ting, så har da lommelykter, Jesus, verdens lys. Så masse sånne greier som vi da fant på, som Gud da viste oss da. At vi skulle gjøre kalkulatorer, som så regner du med Jesus. Oi! Så vi liksom prøver, fordi at når vi sier Jesus elsker deg, så sier de deg, ikke sant? Skal prøve å frelse meg nå, eller? Men så jeg vil ikke høre om den der Jesusen din. Men når du får dem til å le litt først, så ja, brenner du for Jesus. Den var faktisk morsom. Kan jeg få en sånn, eller? Ja, ja, ja. Må ikke kaste den. Nei, den skal jeg ikke kaste, sier han, ikke sant? Og så begynner de å prate litt, da. Da er det mye lettere. Merker du at det er en lengsel og en hunger blant folk? Ja, ikke så mye som jeg skulle ønske at det var, da. Liksom, jeg er litt frustrert på det. Jeg sier det at vi føler at vi sår med lastebil og høster med pinsett og forstørrelsesglass. Liksom. Men det står jo det at du skal så uansett da, ikke sant, at du... Det står om å så med gråt da. Ja, ikke sant? Forkynneren... Ja, da skal jeg se om jeg tar feil. Her. Forkynneren 11. Kast i brev på vannet. Mange dager etter skal du finne det igjen. Og så står det også 11.6. Om morgenen skal du så ditt såkorn. Om kvelden skal du ikke la din hånd hvile. For du vet ikke hva som vil lykkes. Enten det ene eller det andre. Eller om begge deler vil bli like gode. Men av og til da, når du driver og sår, så føler du at ikke noe skjer. Så flere ganger jeg har vært på gatekirka, så sier jeg, dette gidder jeg ikke, liksom. Jeg drev og hatt gatekirka, og så hører jeg folk som jeg driver og prater om Jesus da, ikke sant, til dem, og så driver de og slåss utenfor, og skal mose hverandre, de skal fly på hverandre utenfor, der hører jeg når jeg driver og pakker sammen da, ikke sant, og så sier jeg, du får få tak i noen andre, for jeg får ikke til dette her, jeg gidder ikke mer, Jesus, hvis ikke du kan få dette til å virke. Og så, for da var vi trekt inn da, på Frelsesarmeens lokaler. Så gikk jeg ut døra, da står det en ungdom utenfor, så sier han, dette vet ikke du, Bens, men det var det der greiene som du og kona di, Tonje, dreier med, ungdomsmøtene og alt dette der evangeliseringen, som gjorde at jeg begynte å gå på møter igjen. Sånn. Ok, jeg skal ha litt til da. Så jeg tror jeg skal holde på litt til da. Sånn, så... Men jeg tror at folk vil ha det vi har, ja. Men er lei å høre ord, er lei å høre fraser, Jesus elsker deg. De vil kjenne det, de vil oppleve det. Altså, de er skeptiske utgangspunktet, men når de får oppleve det, så, eller får kjenne noe på det, så er de plutselig positive. Når vi var på gata noen ganger, så opplevde det, for vi gjør... De som kommer til oss på gatekirken, de har veldig behov for å prate. Vi får nesten ikke sagt noen ting mange ganger. Og så husker jeg det kom tre gutter ut av diskoteket der, sånn, han i midten, han var skinhead og skinnjakka litt sånn tøffing, de to andre var kompiser. Og da kommer de bort til meg, og så begynner de å tulle. Ja, du er sånn, du tror på Gud, og så begynner de å liksom gjøre litt narr av det da. Ja. Og så bare sier jeg at når jeg tok imot Jesus, så fikk jeg fred. Og så sier de to gutta på hver side, han trenger fred, han i midten der. Og så, ok, liksom, det var liksom, så er det liksom, ja, så trenger du fred. Ja, han har gjort en del ting da, som han veldig flau over, så, ja, men vet du, vi kan be en enkel bønn for deg, vet du, hvis du vil. Ja, ok, liksom. Så bare la henne på det, ba han en liten bønn, bare noen sekunder. Jesus, la han kjenne ditt nærvær, la han kjenne at du elsker han. Amen. Og så begynner han å hulke, vet du. Hulkegråte, ikke sant? Og gutta ved siden av står og ser på hva skjer, ikke sant? Men mennesket får en berøring. Mm. Og det jeg opplever at det, før du går, det må bare snakke hele tiden, men før du går, jeg må be for deg. Ja, men jeg tror ikke på dette her. Ja, men det gjør ikke noe, jeg bare ber en enkel bønn. Nei, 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 nei. Men så får vi bedt en enkel bønn, og så, oi, hva var det?
Og så blir jeg veldig den interessert. Den hellige ånd virker, altså. Sterkt. Nå skal vi få høre fra nord hva de har å si der. Ivi Madsen, vær så god. Jeg har vært med i mange år som støttepartner, så det. Og det er så viktig, jeg har sagt det før, at uten at vi støtter den økonomisk, så forventer vi, når vi støtter den, så forventer vi at det skal bli en stor vekkelse over hele landet. Og at Herren kommer, jo snarere vi får budskapet ut, jo tidligere kommer Herren tilbake igjen. Når hele verden har fått hørt ordet om Jesus. Og det er det som jeg ser på som en oppgave fra Visjon Norge, at de når så langt ut, og alle de planene som ligger foran her, de er jo enestående. Så, du vet, vi når ikke så mange på et menighetshus. Vi kan prøve å nå byen, og det kan være vanskelig nok. Men gjennom TV-skjermen så når vi alle de som sitter rundt omkring i landet, og i Norge, Sverige, og Finland og Danmark og hele Europa. Takk og lov. Så det står vi for. Hva vil du si til slutt, Evi? Jeg vil si til folk at Visjon Norge, media, skal vi løfte opp i bønn. Punkt 1. Og vi skal også støtte med våre midler. Veldig viktig. Veldig viktig. Gud er med. Det ser vi, og da vil vi være med vi også. Ja, nå er vi tilbake her i studio, og vi sitter jo og snakker om det å nå mennesker med evangeliet, og så tenkte jeg på det at det er jo Guds metode å bli menneske. Gud ble menneske, og et menneske som gikk blant tollere og syndere, blant utslåtte. Og den hellige ånd er over meg fordi han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fatt. De er bundne, hjelpløse, trengende. Altså, det er de som er bundet til elendighet og jern, de som sitter i stummende mørke. Ole, du har mye å fortelle oss på den fronten der. Ja, Jesus var jo synder og tolleres venn. Ja. Og han ble jo kritisert av de religiøse, at han var sammen med synder og tollere hele tiden. Og Jesus sier at det er ikke de syke, det er ikke de friske som trenger lege, men det er de syke. Så Gud kom til de, kan du si da. Og jeg var frustrert i en periode i livet mitt hvor ingen hadde blitt frelst på lang tid, ingen helbreda, ingen fylt med Hellig Ånd. Og så sa jeg til Jesus, kjære Jesus, nå må det bli noe action her. Det skjer jo ingenting. Et år har gått, og ingenting har skjedd. Hjelp, liksom. La det send meg til noen mennesker, eller send noen mennesker til meg, så det blir action. Den bønna ba jeg noen ganger på morgenen før jeg dro på jobb, liksom. Og så gikk det en uke eller to eller tre, og så på veien hjem fra jobben, så var det 70 i zonen, jeg kjørte bil, 70 kilometer. Så kommer det tre biler og feier forbi meg i 150 kilometer og holder på å krasje i møtende trafikk. Så jeg blir jo provosert og sinnet. Hva for noe dustehur er det her, ikke sant? Og jeg kjører etter med dem og blinker med lysa, ikke sant? Skjerp dere, ikke sant? Men jeg kan jo ikke gjøre det hele dagen, så når jeg kommer der hvor jeg bor, så svinger jeg til høyre og blinker og svinger til høyre, og jeg bor 1 kilometer inn i skogen. Og da ser bilene foran at jeg blinker, så de kjører inn i skauen der hvor jeg bor. Da. Så stopper de og sperrer meg, så jeg ikke kommer forbi. Så kommer de ut, 3 stykker, bort til meg og lurer på, skal det ha juling? Hva er det for noe? Liksom, ypper ut i bråk. Og det var noen tjetjener og litt fra Afghanistan og litt forskjellige ting. Nei, jeg sier ikke noen navn. Men det var litt forskjellige ting jeg så til her. De gutta her tuller ikke med. Det skjønte jeg med en gang. Så jeg prøvde å ikke provosere dem noe mer, og dere holdt på å krasje i møten trafikk, sa jeg liksom, du har ikke lys på bilen, og titter dem på hverandre, så drar de og går det. Da skulle de på asylmottaket, der hvor jeg bor, og banke opp noen folk som hadde voldtatt en tjetjensk dame da. Så de var ute etter en fight, ikke sant, og jeg er ikke vant med sånt, så jeg ble litt satt ut, og så ba jeg en bønn til Jesus, hva gjør jeg med disse her, etter de hadde dratt? Så kjenner jeg, nei, disse er mine. Disse skal jeg ha. I Jesu navn, så begynte jeg å be til Jesus. I Jesu navn, jeg skal ha dem. Men mine, Jesus, gi meg dem, jeg skal ha dem. Den skal bli frelst i Jesu navn. Så begynte jeg å be sånn da. Så gikk det 14 dager, og så var jeg på Mosseporten kjøpesenter, og så gikk jeg inn på meny, og så så jeg til høyre. Og der sto han karen som trua meg. Han så ikke meg da. Og så tenkte jeg, der står han. Hva gjør jeg nå? Nei, nå skal jeg prate med henne, så snur jeg, så går jeg bort til henne. Hallo, kjenner du meg igjen?
Hvem du, sier han. Det jeg med den hvite Volvoen i Våler. Å, det deg? Hey, gutter, kom her da. Her han med den hvite Volvoen i Våler. Og så sier jeg til henne, du, sånn som deg, du har masse energi. Og det viktig for deg at du bruker den energien du har på noe fornuftig, noe som betyr noe for deg i din fremtid, og ikke bare på sånn tilfeldig bråk som du kommer opp i. Så hvis du vil, skal jeg invitere deg på middag, skal jeg prate litt, for jeg har noe å si deg som du trenger. Så titter han på meg. Ok, lag en god middag, skal jeg komme, sier han. Og så forteller jeg meg at han har slått inn politifolk og sitter i fengsel og sånne ting. Da. Og så får jeg telefonnummer til den ene kompisen der, og så ringer jeg etter en uke. Nå må du komme på middag. Nei, det passer ikke. De skulle til Stavanger og banke opp noen folk da. Ok. Og så ringer jeg en senere, og da svarer de ikke at de sitter med fengsel. Begge to. Filleren tenkte jeg, da mistet jeg kontakt med dem. Så var jeg på Jysk i Moss og kjøpte noen møbler, og så gikk jeg ned i underetasjen for å hente ut møblene. Og så er jeg noe kjent med han karen der sånn, en afghaner. Tenker jeg, hvor har jeg han fra? Så spør jeg, jeg vil ikke si noen navn nå, men da spør jeg, kjenner du han som truer meg? Jeg sier navnet da. Ja, ja. Jeg kjenner han, ikke sant? Og da skjønte jeg det. De satt i samme bil, ikke sant? Det var flere biler da. Og så sier jeg til en, fortell meg hva du tenker på, så skal jeg fortelle deg hvor du er om 5 år. For det som surrer og går opp i hodet ditt nå, det er retningen livet ditt får. Men hvis du bytter ut de tankene oppi her med noen nye tanker, da får du en ny retning på livet ditt. Fantastisk. Og så takk han for det. Lært noe nytt da. Og så inviterte han middag. Ja, han skulle komme. Skulle ha med seg broren til han som truer meg da. Jeg visste ikke hvem han var. Så hentet jeg dem da, hjem til meg, og så... Det er den gorillaen, ikke sant? Han er broren da. Og så forteller jeg det som jeg sa på begynnelsen av møtet her, at Gud har gitt deg 3 verktøy, ikke sant? Bruke hodet, bruke tiden, ta ansvar for eget liv. De skylder på politiet hele tiden. Politiet ødelegger livet deres, ikke sant? Men det er jo dem selv som ødelegger livet, ikke sant? Så, og etter det så fikk jeg skikkelig inside med de gutta her da. De her jeg snakket med politiet en gang, og så sier politiet, har du kontakt med de gutta? Ja. Du er klar over at dette her er ikke noe småkriminelle, dette her er kriminelle på landsbasis, så vi har eget budsjett bare på han som trua deg her i Østfold. Han er et kjempeproblem. Norgesmester i judo skulle til OL, men ble sparket av forbundet for han var så voldelig. Men i hvert fall da, så fikk jeg kjempekontakt, så når jeg er bursdag, så inviterer jeg disse er jo torpedoer. Så inviterer jeg disse torpedoene. Og jeg inviterer en del andre gjerninger, og så inviterer jeg en del frelste mennesker, og så inviterer jeg andre jeg kjenner som tror på alt mulig rart, ikke sant? Og så har vi en kjempefest, og så inviterer ordføreren og noen politikere som ikke er kristne. Fantastisk. Ja. Og så er vi 25 stykker rundt bordet og har det kjempekult, og jeg drar noen storier, ikke sant? Og alltid en som må vitne, og alle får lov til å dele og si noe hvis de vil, ikke sant? Alle er inkludert. Etter en sånn bursdag en gang, så var det en dame som ringte meg. Hun var sånn, trodde på solen og kraften og universet og alt dette her. Etter sånn, Ole, det er bursdagen din i går. Ja, det er første gang jeg er på et selskap uten alkohol. Men jeg følte meg ruset på mennesker. Alle fikk sagt noe. Det var så fint, liksom. Ikke sant? Og det er en inkludering av ufrelste, ikke sant? Og Jesus spiste med mennesker. Han spiste med toller og syndere. Det er ikke så vanlig lenger i Norge. Det bør vi begynne å gjøre. Rett og slett. Ta del i menneskers liv. Strekke seg litt. Ja. Ta kontakt. Ja. Mm-hmm. Vi hadde jo da på gatekirka i Moss, så kommer jo, når jeg står sammen med han da, så kommer jo da en bort til oss og sier at han er en annen. Sier at han er torpedo og da har slått ned folk. Og så dere sier at Gud kan tilgi meg alt det ferdige jeg har gjort. Mm. Ja, sier at Gud kan tilgi. Vent litt da, sier han. Og så går han bort, 3 meter bort i gata, så slår han ned en fyr, og så kommer han tilbake igjen. Hvor var du igjen? Jo, kan Gud tilgi meg alt det gjerne jeg har gjort? Så sier han, men du må jo slutte å slå ned folk. Ja. Han reiser seg opp og gikk han fyren, altså han slo ikke så hardt, men liksom, du må jo slutte å slå ned folk. Mm. Ja, liksom, men du aner ikke hva jeg har gjort med disse hendene. Jo, men Gud kan tilgi deg, men du må jo slutte med den veien du går på. Du kan ikke fortsette å slå ned folk. Du må jo ville slutte for at Gud skal kunne hjelpe deg. Du må jo gi slipp på det der livet ditt. Og så fikk vi lov å be for den da. Og så la vi hendene på han og ba for han. Og så skjedde det ikke så mye der og da, men så kom han tilbake neste uke. Og så sa han det. Når dere ba for meg, sa han. Jeg grein igjen den natta, så tøff var jeg, sa han. Så det, jeg vet ikke om han ble noe kristen eller noe, men det skjedde noen menn da. Fantastisk. Allikevel. Ja, når du sier det.
den tøffe karen og hadde sikkert et sånt tøft ytre, men at bønn rørte ved noe I hjertet hans. Da kom jeg på noe mamma pleide å si. Dypp på hver hjertebånd. Finnes det strenger. Slappes av synden. Men stemmes de kan. Kanskje du har fått det sånn I ditt liv. At det noe som har blitt ødelagt på innsiden. Herren vil komme og stemme hjerteharpa di I dag. I kveld. Så du skal få på nytt få gleden tilbake I livet. Åpne deg for Herren. Det din kveld I kveld. Han skal få røre ved ditt hjerte. Jesu navn. Ja, Bent, du har sett at Gud har rørt ved mange mennesker. Kan jeg si litt til? Ja. Ja. Jeg ba til Gud, liksom, gi meg noe, gi meg noe. Liksom. Og så fikk jeg hele tiden Esekiel 2:4 og 2:8 til barna med frekt ansikt og hardt hjerte. Til dem sender jeg deg. Du skal si til dem, så sier Herren Gud. Og så 3:8 var det. Se, jeg gjør ansiktet ditt hardt mot ansiktet deres. Og pannen din har mot pannen deres, som det hardeste stein hardere enn flint, gjør jeg pannen din. Frykt ikke for dem, og bli ikke redd for dem, for de et opprørsk hus. Og det der skjønte jeg ingenting av. Så gikk jeg da på gatekirka I Drøbak, for da hadde jeg begynt der. Da var ikke du med den dagen. Liksom. Og så tenkte jeg, hva det der for noe greier? Liksom? Har de panner? Og så kommer en fyr da, som sier at han sånn der hobby-satanist eller et eller annet sånt. Da. Og så de svarte øya, og så ser han på meg, og så setter han panna si I panna mi, og trykker på, så jeg må sette ene beinet bak, da blir ikke dette bakover, og så presser han på og stirrer meg ned, liksom. Ok, var det da? Hadde du fått Guds ord? Så dette tullet som du tror på greier, ikke sant? Og så ba jeg det som jeg pleier å be, da. Hjelp, Jesus! Inni meg, da. Og så, en sånn SOS? Ja, og så sa jeg det, liksom, at så begynte jeg å vitne litt, og sånn, da. Om disse tingene som jeg hadde opplevd med Jesus og sånn, da, så han på meg og sa, nei, jeg får noe tull, sa han. Og så gikk han bare. Og neste uke, når jeg så på gata, så kom han på andre siden av gata. Hei, sier han, kom over. Nei, jeg vil ikke komme over. Så sto han på andre siden av gata, og så peket han på meg. Det du sa til meg forrige uke, det brann seg fast inni her. Så det skjedde noe med deg likevel, da. Det skjedde noe med deg likevel. Men nå lurer jeg på om det begynte å skje noe på callsenteret, ja, David. Nå vil vi høre litt fra deg. Vær så god. Det sterkt hvordan enkle bønner kan gjøre store ting. For noen ganger så føler vi ikke alltid at kanskje bønnen så sterk, men så utretter den noe likevel, for det jo ikke vi som skal være sterke, det jo han som hører bønn. Du har opplevd mange bønnesvar og sett hvordan Gud har virket når dere har bedt enkle bønner, sånn på gata og sånn når dere har møtt mennesker. Jeg ba en bønn en gang. Det var en dame som var med på et møte, en venninne av meg som hadde med en dame på møte som ikke har vært på møte før. Og det var et sånt møte som var veldig sånn halleluja og masse sånn, så hun ble veldig utilpass. Yeah. Og så prøvde jeg å snakke med henne etterpå, da, for jeg følte at hun følte ikke at dette var ok. Nei. Og så skulle hun bare dra. Og så spurte jeg venninna henne, som jeg kjente, om å invitere henne hjem til meg en gang. Og så pratet vi litt, for at dette her ble litt, for mye for henne. Litt for åndelig. Og så ble det ikke noe av det. Og så tenkte jeg, jeg får bare be en bønn, så bare, kjære Jesus, la meg treffe henne dame en gang, så vi får liksom... Og så får jeg en telefon da, etter en stund, og disse gutta som ikke helt gode da, som jeg traff, som truer meg. Ja, vi har en kompis, en venn her, som ikke kommer seg hjem. Lurer på om du kunne kjøre den hjem til Våler, så drar jeg og henter den da. Og så kjører han hjem da, og hilser litt på henne og sånn, og så det mora som åpner døra, og det var henne. Som jeg hadde bedt for, at jeg skulle treffe, vet du. Tenkte jeg, oi, der hun, liksom, nå får jeg naturlig kontakt. Og så ender det med at hans sønn, som jeg kjørte inn, blir med på møte og blir frelst. Og så blir datteren med på et annet møte og blir frelst. Og så blir hun mora invitert hjem til meg sammen med noen venninna, noen uker etterpå, eller noen måneder etterpå, og så blir hun frelst også. Så plutselig var det 3 stykker frelst, liksom. Fantastisk. Så det var liksom, jeg bare ba en enkel bønn. La meg treffe den personen igjen, og så skjedde dette.
Da tenker jeg på at far i himmelen, at han leiter etter den som har kommet seg bort hele tiden. Ja. At han ser etter den vi kaller fortapte, da. Ja. Eller den bortkommende, vil jeg si. Ja. At den har gått seg bort, den finner ikke veien hjem. Ja. Men at det er fars hjerte, da, ja, leiter etter den. Og jeg tror at Guds fars hjerte og Guds øyne leiter etter deg i kveld. At du skal ta imot og oppleve og få trygghet for din sjel, tilgitt dine synder, at du skal få fred i hjertet og få håp for evigheten. Dere, her er det masse forskjellige bønnebegjær. Er det kreft? Og jeg sitter og sett litt her. Jeg vet ikke. Vil dere be, legge hendene på dere på disse her? Jesus, vi får ikke gjort noe som helst fra til, men det får du. Du er legen over alle leger, Jesus. Du kan helbrede, du kan gi folk fred i sjela, du kan redde ekteskap, du kan gjøre alt som bare få dem til å be til deg, Jesus. Vær så snill og reparer, helbred, før folk er sammen, gi dem fred, Jesus. Vi ber Jesus om at din ånd, Hellige ånd, skal komme inn i det rommet hvor de menneskene er som har sendt denne henvendelsen som vi ber for nå, Herre. Vi ber, kom med ditt nærvær. La dem kjenne en Gud som elsker dem, Herre. La dem kjenne at du er nær, Jesus. Så møter dem i deres nød, i deres behov, Herre. I Jesu navn, kom, Herre. I Jesu navn. Rør ved menneskene. Amen. Jesus. Herre Jesus, takk at din plan og vilje, den er god. Den er velbehagelig og fullkommen. Takk at du vil at alle mennesker skal bli frelst. Og takk at du sa det er fullbrakt på korset. Og takk at ved dine sår har vi legedom. Jeg takker deg for de som melder inn og som sier at de er blitt helbredet, de er blitt friske. Jeg takker deg, Jesus, at du vil fortsette å røre ved mennesker. De som har fått dårlige nyheter fra legen. De som er alvorlig syke, de som er kronisk syke. Vi ber i ditt navn, Herre, som er en utgitt salve. Takk at du kommer og rører ved mennesker nå, Herre. Akkurat der de sitter i sofaen. Akkurat der de sitter i godstolen. Jeg takker deg, Herre Jesus, at du kommer med ditt liv, din styrke, din kraft, Herre. Takk at du tar bort smerter. Jeg bare, den sterke smerten i venstre skulder. I Jesu navn, takk at du bare tar bort smerter, Herre. Og takk at du er smertens mann som tok all vår synd og all vår skam, Herre. Og jeg takker deg, Jesus, at du har båret den bort. Og takk at du vil manifestere din legedom på legemer nå i kveld. I Jesu navn. Jesus, din vilje skjer, Jesus. Din vilje skjer. Jesus. Jesus. Her sitter jeg og leser at det var en som fikk brev, at han trengte ikke å komme for at han ikke hadde kreft lenger. Takk, Jesus, og han takker for forbønn. Tusen takk. Her er det mange forskjellige. Jeg tror vi skal også be, for det er mennesker her som sliter med frykt og angst. Skal vi ikke be litt spesielt for de som sliter med frykt og angst? Og forkastelse, og så tenker jeg på det er veldig sånn dårlig selvfølelse, følelse av å ha liten verdi. Hva har du å si til de som sitter og føler seg lite verdifulle? Eller hva vil du si? Jesus hadde jo dødd for deg, om du var det eneste menneske på planeten, så hadde han dødd for deg likevel, for han elsker deg så høyt. Ja. Så alle er unike, alle er forskjellige, alle er elsket. Alle har en plan. Det er bare at det er ikke alle som er villige til å gå inn i den planen. Liksom. Men når du tør å gå inn i den planen, så skjønner du hvor høyt du er elsket. Mm. Og bare våge å ta det første skrittet. Ja. Skal vi be, skal vi be spesielt at mennesker får berøring av Guds kjærlighet? For så kjærligheten driver frykten ut. Vær så god. Ja.
Jesus, du ser de menneskene som hører på nå, som sliter med angst, uro og har det vondt inni seg, Herre. Vi ber, Herre, om at din fred skal komme der hvor de er, Herre. La dem kjenne ditt nærvær, la dem kjenne din fred, Herre, som kommer inn der hvor de sitter nå, Herre. Vi byder Guds fred å komme i Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. La dem kjenne ro i hjertet, ro i tanker og sinn. I Jesu navn. Amen. Amen. Guds fred. Ja. Takk, Jesus. Hjelp dem å stole på deg, Jesus. Jeg fikk et sånn blaff av dødsangst for noen år siden. Jeg gikk sammen med en sånn som var sånn healer, som ikke trodde på deg, Jesus. Og plutselig så var det et eller annet som slo meg i bakken, så jeg lå på bakken og klarte nesten ikke å puste. Og fikk dødsangst, og han sa, bøyde seg ned over meg, og så sa han det at han kunne be for meg, men det ville jeg vel ikke, siden han ikke var kristen. Så da smalte ut av meg at da dev jeg heller enn å bli bedt for av deg. Og da forsvant all angsten og har aldri kommet tilbake inn, fordi jeg våget å stole på deg, Jesus. Og det kan alle de andre som hører på, som har noe sånt nå, det er bare å stole på Jesus, så holder det. For meg så har jeg aldri kommet tilbake igjen. Men det var veldig virkelig der og da. Men du tok det bort, og det kan du gjøre på alle de som ser på Jesu navn. Amen. Fantastisk. Herren, han tar bort angsten for å dø. For han er livets høvding. Han har stått opp igjen ifra de døde. Og vi som tror på han skal leve med ham om vi enn skulle dø. Ja, gutter, det var herlig å ha dere på besøk. Og jeg kjenner for mitt liv at jeg har fått lyst til å begynne med gatekirke selv, jeg nå. Så må bare si tusen takk for at dere kom og delte i hjertet deres, opplevelser, og også at dere har tent oss med ny glød og ny ild, altså. Og jeg tror veldig mange som har hørt har også fått en ny lengsel etter å nå ut. Så jeg må bare si tusen takk. Men det er teamarbeid, liksom. Så når vi flyr ute, så er det noen som må sitte hjemme og få nød for det, disse ufrelste og be for at dette skal skje, for at vi skal få gjort noe, liksom. Det var sant. Det er teamarbeid. Det er teamarbeid. Be og arbeid. Vi må, det er to sider av samme saken. Dere, da er det en sang som ligger klar av Roy Field, er det vel han heter. Må Gud velsigne dere i livet og tjenesten. Og vær så god med sangen.